Go! JD Beach. Lærer-FM 2010. Enjoy. Nikke lærere satt og drakk øl, og plutselig så hørte de et jævlig brøl. Brølet da kom fra 8. klasse. Når de kom inn, så hadde de banka han lasse. Kroppsdeler her, og kroppsdeler der, i munnen til Olav Vegard Fires motel. Læreren, de var hype for skrekka. Jeg trynde til læreren var skikkelig jekka. Vi skulle egentlig ha mattetest, men vi kvitt oss med innskoling, så i staden blei det fest. Dette verset, jeg er soda fenge, men nå får vi jammer sitta over til refrenget. Husstyrrum om skole er den beste plassen. Dette har vi snakka om, så sug meg i rassen. Vi eier hele Norge fra nord til sør, og nevner alle andre skoler til kjip med tør. Sett deg ned, ta ditt glas, please alle lærere, slutt med leksemass. Nå skal vi nyte denne kvelden, så drit i alle leksene og brenn deg på elden. Er det læreren som børster alle, når Hosemi har tyggis må med verven falle. Please vær kjapp og ned på kne, eller steker H-pillen og skriver den ned. Edmund han er tysk og engelsk lærer, i det faget kan ingen bli sværer. Ikke tull med Edmund og i garden, for da blir han reven og du blir haren. Alle stiller opp i timen til Ukaigen, ellers går hun rundt og kaller det for feigen. Ja, hun kan kalles den strenge guvernøren, en som jeg kan feigen heter Stian Karlsøren. For lustig ungdomsskole er den beste plassen. Dette har vi snakka om, så sug meg i rassen. Vi eier hele Norge fra nord til sør, og nevner alle andre skoler trykker med tør. Sett deg ned, ta et glass, please alle lærere, slutt med leksemass. Nå skal vi nyte denne kvelden, så drit i alle leksene og brenn deg på øl. Ser han stygt på deg og blir rød i fjeset. Og knivene er hellige der inne. Ødelegger du en kniv, går han vekk i sinne. Atle Thomassen, han kan ikke bala, men ofte så kommer han med mange lange taler. For når han snakker, gir ingen å ta tiden, før han er ferdig, er med på den andre siden. Lyster ungdomsskole er den beste klassen. Dette har vi diskutert så sykt med i rassen. Vi eier hele Norge fra nord til sør, og nevner alle andre skoler trykker med tør. Sitt ned, ta et glas, please alle lærere, slutt med leksemass. Jeg håper at han ikke var for lang, så takk for meg, dette var min rånesang.